Vi får se. Hugo Vetlesen, kamp mot Viking i morgen. Fin teste for med til sesongoppkjøringen. Ja, veldig. Det er godt å komme litt i kamprytme igjen. Vi har hatt noen tunge treninger, og det er ikke noen grunn for at vi ikke skal ha en god kamp i morgen og få se både nye og gamle fjes. Det blir godt. Mm. Dere hadde en kamp mot Junkeren forrige uke. Det ble, for å se på kamera, ble helt på skjeve her. Det ble 8-0. Nå er det litt tøffere motstand i elitserielag. Hvordan blir det å få bryne seg på så bra motstand så tidlig? Det er perfekt. Det er det vi trenger. Vi trenger god matching inn mot Lech Poznan. Det kommer til å være veldig viktig at gode motstandere, slik at vi får best mulig kvalitet og får utfordre oss på en god måte. Så det er akkurat det vi trenger. Hvordan har de første treningene i Spania vært? Tunge, veldig morsomme, og liksom det er bare godt å komme i gang og kjenne på at å komme i den rytmen med trening. Jeg har gledet meg utrolig mye, og så blir det ekstra med en liten kamp i morgen. Dere har jo holdt på en stund i år, startet tidlig. Hvordan føles kroppen, og hvordan ser du på resten av spillergruppa og den troppen som er her nå? Nei, det er klart, du skal være litt tung i preseason, du skal grave litt ekstra, og sånn er det å være i Glimt. Du må komme deg litt utenfor komfortzonen og teste deg selv virkelig, og da må du tøye den strikken så langt det går an, og det må være enkelt å gå i seg selv og være klar på å pushe både på treninger og kamper som kommer. Men det ser bra ut. Ja, det ser veldig bra ut. Vi har hatt veldig god energi i gruppa og gode treninger, og så selvfølgelig kvaliteten kan ta enda større steg, men det kommer jo lenger vi er her. Ja, det er bare å jobbe på. Bare jobbe på.